skal velgjøre er Øyte Kvåbjørg. Mot hjerte mann og min visjon for fremtiden er at førjer skulle være mitt den beste land av virke og at livet i. Vi ønsker at førjer skal være et samfunn ved største budskapet. Her arbeid er til alle hender og her dikter gode sosiale skipene trykker øtlom og et virkelig liv. Øtlom bøttene og ungen skulle trykkes en gode oppvokster, så at de kunne trivast og mennast. Bøten og ung som vokser opp i høymo ved trobløyken til dømes årsak av rostrekka, av sosialen eller lika med en herskapet og av kinsen av gengje. Visjon 2015 sier at vi ikke er sted for bøten og har vært for kinsen av gengje skal settes av stål. Her vil jeg si at folk av fellesskapen en kris har lagt lønner til en slukkans stål, og jeg vil teka, jeg vil virke fyre at pengar var avsettar av futsjarlån i 2008 som skulle nøytas til Fyrbyrkjan og Rajavink. Sette kross vi lista av, vel en av kvinne, tikkar alle for okkar styrst.